Jeg har med meg en veldig god venn og kollega som heter Egil Andreas, som skal kompe meg på piano I dag, og som med som litt sånn støtte. Hva skal dere synge da? Issues. Julia Michaels. Ok, ja. Kul. Jeg heter Cornelia Sletten Haugen. Jeg 24 år og kommer fra Trøgstad. Det flere som har med seg foreldrene som komper. Men jeg synes det veldig morsomt å få muligheten til å være med på Idol. Og jeg har jo sett på Idol I 15 år, så jeg tenker det jo... Det gøy. På tide å... Ja, nå var det på tide å komme seg etter sofa. Det var faktisk en venninne av meg som meldte meg på Idol. Jeg har tenkt på å melde meg på litt sånn type programmet før, men jeg har aldri gjort Så jeg trengte kanskje sånn litt ekstra dytt. Dette skummelt. Ja, det dritskummelt. Ja. Men spennende. Det gøy også, da. Ja. Nå må jeg bare gripe sjansen og være med. Ja. Jeg vet ikke helt. Ja. Nå blir jeg stresset. Litt sånn skjermen. Hei! Hei! Hei, jeg håndhilser på dere. Hei, Cornelia. Hyggelig. Hyggelig. Hei, Cornelia. Hyggelig. Hei, Cornelia. Cornelia. Hyggelig. Hvem du, Cornelia? Jeg Cornelia Sletten Haugen på 24 år. Hva har du valgt å synge for oss I dag? Jeg skal synge Issues av Julia Michaels. Yeah. Det den første! Wow. Det fint bra. Og jeg skal ha med en pianist. Ja, la oss hente den inn da. Hei, og jeg skal stå her. Hei! Hei. Velkommen. Takk, takk. Hvordan kjenner dere hverandre? Nei, Vi gikk på folkeskole sammen, og siden så har vi holdt sammen, har vi ikke det? Ja. Dere så litt kjærester ut. Ja, vi ikke det, altså. Nei, vi ikke det, dessverre. Dessverre, sånn ble det ikke. Dessverre sier begge to, da det jo bare å gjøre noe med det. Ja, jeg bare spiller litt på feil lag. Sånn sett. Beklager. Nei, men altså ikke sånn. Merker ingenting av det, ikke? Nei. Så det, men i dag vi kjærester, Cornelia. Vi kan se det. Ja, ikke sant. Vi kan godt få et kyss på kamera, hvis det trengs. All in. Yes. Det holder å spille og synge. Ja. Nei, men da begynner vi på det, altså. Ja. I'm jealous. I'm overzealous. When I'm down, I get real down. When I'm high, I don't calm down. I get angry. Baby, believe me. I could love you just like that. And I could leave you just this fast. Cause you don't judge me. Cause if you did, baby, I would judge you too. No, you don't judge me. Cause you see it from the same point of view. Cause I got issues, but you got them too. So give them all to me and I give mine to you. Bask in the glory of all our problems. Cause we got that kind of love it takes to solve them. Cause I got issues. And one of them is how bad I need you. Bare klart. Tusen takk. Imponerende. Takk. Tusen takk, Cornelia. Det synes jeg var mer eller mindre feilfritt. For en duo da, hallo, se på dere! Vi kaller oss The Professionals. The Professionals. For... Nydelig. Jeg synes det så sinnssykt fett når man kommer forberedt. Jeg blir veldig takknemlig for det. Du, liksom, hadde jeg vært læreren, så hadde du fått S. S? Hvor gammel du? Jeg tenkte på det samme. Før krigen så var det S man fikk I karakter. Særdeles. Men, Kyrre særdeles. Det et veldig ord som ikke finnes lenger engang. Jeg var veldig imponert. Bra audition. Takk. Tusen takk. Den låta fantastisk. Jeg husker fortsatt hvor jeg var første gang jeg hørte den. Og jeg glad for at du gjorde den, for det var en veldig, veldig god opplevelse. Absolutt. Takk. Da det på tide at vi stemmer da, Cornelia. Yes. Vet du hva, dette gjorde det så enkelt. Ja. Ja, fra meg. Ja, jeg sier ja mange ganger. Ja. Tusen takk! Ja, bra jobba, begge to. Ha det, hyggelig selv. Ha det. Så nydelig! Mm. Det var jo bare... Ja. Det var helt kong. Hadde... Absolutt ikke kjærester. Ventet på den. Det er klart jeg ventet på den I mange år. Det betyr ganske mye, kjenner jeg.
Tusen takk for at du så på. Dersom du likte det du så, så kan du trykke på denne knappen. Da abonnerer du. Eller så kan du trykke på denne knappen. Da kan du se enda flere videoer. Men du begynner å få dårlig tid, og jeg begynner å se litt teit ut. Hvis ikke du trykker, så ta trykk da. Trykk på denne, trykk på denne, trykk på begge.